og velkommen til en helt ny video. I dag så er det en vlogg, og unnskyld, jeg greier så ut å prate fordi jeg har dritvondt i øret mitt når jeg snakker. Men i dag så skal jeg, i dag så skal jeg ta tatuering, og det er derfor jeg filmer. Fysøren, stemmen min hører så rar ut, fordi tunga mi er hoven bak her, og så har jeg vondt i halsen, så det er vondt ut i øret. Annen historie, det bare skjedde i går, når jeg var på Ariana Grande konsert. Så jeg gjør meg klar for skolen nå. Jeg bare går, jeg kom hjem dritsent i går. Eller jeg kom ikke hjem dritsent, men jeg fikk ikke lagt meg før klokka 2. Og jeg kjøpte den i går på der hvor konserten var, ja. Jeg er helt borte. Ok, så jeg har tatueringstimen klokka 3 i dag. I dag er det torsdag forresten. Jeg vet ikke, denne videoen kommer vel opp fredag eller lørdag. Eller søndag, kanskje søndag, jeg vet ikke. Men jeg gleder meg sykt, fordi den tatueringen har hatt sykt lyst til å være sykt lenge. Jeg skal ikke si helt hvordan tatueringen det er, men jeg kan hinte til at det er noe med en katt. Jeg tror egentlig bare snakker sånn jeg sminket meg ferdig. Sånn, nå har jeg sminket meg og litt sånn der, og nå så skal jeg egentlig dra ned, så jeg får dratt på skolen. Har snødd i natt. Ok, så nå regner det, og da snødd i natt, som jeg sa i sted. Men jeg prøver å gjøre denne bloggen så interessant som mulig, og da må jeg liksom ta med kjører og sånn. Men jeg har vel egentlig ikke så veldig mye mer å si enn at dette er et jævla drittvær, og jeg er for sent på skolen, og skal jeg fortelle dere alt om hvor jeg tar det. Jeg tar det jo på Aliens Tattoo, og litt om hvem som tar det. Ta tatueringen min og sånn. Ja. Hva synes du? Jeg synes det blir kjempefint. Kjempefint. Ja, så da skal vi hjem. Prøver å sende bildet til pappa. Hæ? Men det funker ikke. Hva er det for bot? Hva? Å, din lille... Åh! Gøy. Fy faen! Ta den. Åh, det var jævlig morsomt. Du bare... Mamma ble helt stille ned, sånn. Jeg ble mamma hadde sett tatuering, og jeg tok henne ned, og hun bare... Filmer du? Åh, du filmer mamma, du. Ja! Jeg som er fornøyd, hvertfall. Ja! Kjøre på bilen. Vel. Ja. Would you again? Ja, hvordan var det?
det var egentlig helt greit. Ja. Det var jo litt vondt noen steder, eller det var ikke vondt, det vet jeg. Det var ikke vondt, det var ubehagelig. Noen steder så sveide det litt, og så andre steder kjente jeg ingenting. Det var ikke vondt, for det var ikke vondt. Ok, da kjører vi da. Da kjører vi. Da er jeg hjemme fra å ha tatt tattisen, og jeg er sykt fornøyd. Den er under her. Jeg tenkte bare først å forklare liksom smerte. Og sånn. Du husker på at alle har forskjellige smerteterskler, eller om det er det det heter, alle føler forskjellig smerte. Og selv om at jeg ikke synes det her var så ille, så kan det hende at noen andre synes det er dritvondt. Jeg tok jo den tatueringen jeg har her, hvor det står Kill Me Kindness med et hjerte. Og det er liksom en av de vondeste man kan ta. Ja, og så har jeg jo tatt den her. Og jeg synes ikke noen av de var vonde. Noen ganger så var det litt ubehagelig. Det kommer helt an på hvor de liksom gjør det på tatueringen. Noen steder så kan det være vondere enn andre. Her, som dere ser, så er den ganske svær. Her er forskjell til hva jeg har fra før. For å være ærlig, så synes jeg ikke at noen av de tatueringene jeg har tatt har gjort vondt. Og jeg gjør ikke vondt. Men noen ganger så er det litt ubehagelig, liksom. Forskjellige steder, jeg synes det var mest ubehagelig ut på her. Men det gjorde ikke vondt, det svei litt på en måte. Men som sagt, jeg synes ikke det kan regnes som vondt. For vondt for meg, det er hvis jeg begynner å grine. Og tatueringen hadde kommet på 1500, tror jeg han sa. Mellom det og 2000. Jeg tror jeg satt der litt under en time. Det var ganske lenge, på grunn av det var streker helt stort. Rette streker, og det må gjøres veldig nøye. Og han som tar tatueringen, eller han som har tatt alle tatueringene mine, heter Jørgen. Når dere på en måte, hvis dere skal ha tatuering, dere som er gamle nok og sånne ting, sender dere bare melding til Aliens Tattoo. Jeg linker Facebook-siden under. Spør dere etter Jørgen da, om hvis dere vil ha samme som jeg. Det her, denne gang så fikk jeg tatueringen sponset, fordi vi ble enige om å gjøre et samarbeid. Som da at jeg lager denne videoen, den videoen hadde jeg laget uansett, men også forteller jeg dere om det, og så får jeg tatueringen gratis, men jeg måtte betale utstyr, altså nåler og sånt, som han brukte på meg. Så det betalte jeg vel 300 for. Og jeg har tenkt å vise dere ordentlig tatueringen etterpå, for den der etter tatueringen har tatt. Og nå så kjenner jeg ikke så mye, men det svir litt, og så er det veldig varmt, for det er jo et åpent sår, og det er jo på en måte skjært i huden min. Og så, det dunker ikke eller noe, det bare svir og er litt sånn, du vet, hvis du skadet har fått et skrubbsår, og så etterpå den der varme svi-følelsen. Så nå kommer mamma og pappa hjem, så nå skal jeg vise de tatueringene, så det hadde vært gøy å se hva de syns. Her ser den ut. Vil du se den? Det er jo en kattegreie. Øynene da. Det er ikke noe øye på dem. Hva synes du da? Dritkul. Her er den. Så det er ikke noe øye på den eller noen ting. Det er bare en sånn figur av en katt. Sykt for lenge. Nå har jeg vist den, og nå er den her. Så, den ser sånn her ut. Det er et geometrisk katteansikt. Vi lagde tatueringen selv på en måte. Jeg hadde en slags idé på hvordan jeg ville at den skulle se ut. Jeg hadde fant noen bilder og sånn, og så på en måte gjorde vi den sånn som jeg ville ha den da. Her ser jeg veldig glad. Veldig bra til armen min, føler jeg da. Hva skal jeg forklare? Den som var sykt fin, og nei, jeg elsker den egentlig. Så egentlig meningen med det er at jeg elsker katter. Og dette, altså, jeg elsker ikke katter, jeg elsker dem mer enn å elske dem. Kattene mine betyr så mye for meg, og jeg vet ikke om jeg mister han Snusken som er bare min katt. Så jeg tenker hva jeg skal gjøre, fordi han er skikkelig dyrebar for meg, og dyrebar. Ja, det er kanskje ikke så lett for dere som ikke liker katter å skjønne hva jeg mener, men jeg elsker, elsker, elsker katten min. Dette beskriver det, og så synes jeg at katter er sykt fine dyr, og i det hele tatt tatueringen er noe for seg selv da. Og jeg greier ikke å forstå at jeg har det nå. Ja, og så kommer jeg alltid til samme spørsmålet. Kommer du til å ta flere tatueringer? Og for å være helt ærlig, så tror jeg nok at jeg kommer til å ta flere, men akkurat nå så har jeg ingen jeg har lyst på, og jeg har tenkt å ta en pause, for det kommer i sommer, og da er det ikke så lurt å ta tatuering, for da kan folk bli infeksjonert. Ja, jeg vet ikke hva mer jeg skal si, enn at jeg er ekstremt, ekstremt, ekstremt fornøyd. Jeg kan ikke vente med å vise den frem på vennene mine og sånn, og nei, jeg synes på en måte, det er ikke noe som kanskje alle jenter har, og jeg har ikke sett en eneste jente som har katte. Akkurat den her på armen, jeg har aldri sett det. Og jeg prøvde liksom å gjøre noe unikt, og jeg har sett, det er en youtuber som heter Sara, som er sykt morsom, og hun synger også masse greier, og hun har på en måte en sånn løve her. Den er mye kortere og litt sånn breiere enn den her, men det er på en måte der jeg fikk inspirasjon fra, og han katt. Nå så skal jeg egentlig bare ta på meg koseklær, og så skal vi spise middag, og så skal jeg vel begynne å redigere denne vloggen.
Så tusen hjertelig takk for at dere så på videoen, og gjerne gi en like. Ja, tusen takk for at dere så på denne videoen, og så ses vi i neste video. Ha det!